Dig. Ja, men hvorfor han random fyren har sleg inn I meg? Hvordan stiller han spørsmål om det? Faen! Oi! Faen I helvete, jeg kan ikke klikke! Jeg gjør det! Jeg tror jeg spytter rundt på rommet der nå, fordi jeg klarer bare til å tenke. Jonny! Ja, hvorfor ikke skli da for rett kort, mann? Offside, eller? Ikke da, ikke gjør det. Ja, vet du, det holder... Der, Mark! RKO! Hva svarte som satt der? Det var jo en som RKO og Mark, der egentlig da. Det var jo... Kan du spinne for disse folkene før? Er det noen som ser en kamel I halsen, eller? Det det gjør med. Vi har spilt mot Mark I sånn tre ganger vi var I sjette liv. Jo da. Det var jo the movement av Cristiano Ronaldo, men ja, ja. Nice. Åh, den der jo kritisk på alle mulige måter, da. Ja! Nei, det jo kommet! Ja, du ble holdt av en Jonny, ja. Slutt å løpe lag! Du ikke mest. Det jeg skal score alltid. Nei, det best. Brei som en burstein. Åh, Jonny trolla. Jonny trolla, salala. Åh, nei, forresten, så har vi en Mark Attack da. Kompanjonga den Jonny var. Forbanna. Jævla pumpel og pilt på bakrekka. Jeg gir kompa I taften din. Kompa? Hva ikke det sånn? Kompa. Kompa. Deilig. Åja, pump. Det går jo det her. Så ja, ok. Nei, Mark. Nei, Mats. Det meg. Ja. Der. Jeg liker det alt kjipt jeg forbannet. Ja, men det blir så jeg forbannet. Sprenger hjernen min. Bra, Mark. Nydelig. Jeg tar et lite løp til deg. Du et fise trine, Mark, så du heller prompet og pitt. Greit, det respytta. Ha det. Det den ingenting. Det blir jo faen for dumt. Ikke til meg. Ting at det holder egentlig med meg da, men det... Når det skjer da, da vær skyta Jonny frem til deg. Kom an, kom an! Yes! Bra. Bra. Det en innlegg av meg. Bra legg. Ok, Dritt bra mål. Det var bra. Jeg tror jeg kanskje gjorde han ene fyren... Åh, tja! Nå gjør han... Fy faen. Er det god? Du, det var jeg som hadde bryt I kamp med en person som hadde barna. Så, excuse me? Ah. Sånn ser litt her nå. Dritbra Vettel, skjønner du? Mars og skubber her, liksom. Dritbra Vettel. Altså, jeg sparker han vekk, og ikke bollen. Nei, men det ikke tid til å si noe etter vi begynner på det andre, men da det litt, nå fokuserer jeg. Oi. Støtta... Ok. Her det for travlet til å være hyggelig. Jeg gjorde han... Nei, det tenker vi det, du. Jeg gjorde han ene dyden litt med, for jeg kom opp I han etter feiring, og som om jeg yppa med han, og så gikk jeg vekk. Så jeg tror jeg ble litt syr, da.
Jeg sier bare, gjerne vi oppfører seg som usikker av dynamitt, ok? Plutselig så sprenger jeg. Ok, du, dette er sjeldent jeg sier, men for din sin skyld, ta en snus. Snus og chill, ok? Du må for din sin skyld, ta deg pils. Jeg liker så. Smirnoff gay. Og med jordbark også. Oi, oi, oi. Hvis du får tak i ballen nå, man skal miste den igjen. At han gikk til motstanderen. Ok, vi leder faktisk da. Det er jo herlig. Wow. Lamarck. Lamarcks. bare å sette igjen. PS4-meny. Et sekund. Hæ? Sånn som i går. Du selgte Playstationen din, altså. Sekund. Nei, det gikk på PS4-menyen i et sekund, og så inn igjen i gamen. Jeg vet ikke hvorfor den gjorde. Det er fordi du kom meg borti... Nei, jeg... Ser du denne knappen i midten av kontrollen, Mark? Jeg ikke toucher den. Jeg ikke toucher den! Ah, ikke spiser gris. Jeg så kålen ganske tidlig. Det er mest sprang litt. Det var jo ei som skulle score! Det var ei som skulle score! Nei, det er ikke det da. Nei. Det gjør vel det. Det er en annen løp. Hva i helvete som skjer her? Det er første gang, eller? Nei, altså, jeg ble killstil av noen bot, så jeg bare klikket. Killstil på Fifa. Hva faen? Dette er bare på første gangen jeg hørte du bli syr av en mål. Du tenker over det. Bots på kod som killstiler deg. Jævlig skade. Åh, Jonny. Der ja. Hadde du vært 100% der, så hadde det vært greit. Åh. Nei! Nei! Da var alle fem av dere, vet du, var det dere fire kanskje? Ja, fire. Alle sammen hadde din spring i knappen med ro. Ja. Åh, jo nei. Åja. Kjente vi er, Mike? Thank you. Oi. Thank you. Nei, jeg skal gå vekk, for det er... Nå, du blir eitet for deg! Ja, da går jeg vekk, hvertfall. Var det noen som så Luka? Ingen? Nei, ok. Åh, du så han. Jeg var ikke faen med å se den, og så så han. Botten på scenen. Det er bra. Gidlig tre bare. Martina svarer hard, ikke sant? Ok. Hallo? Jeg går til Lius da. Hallo? Hallo? Nei, nei, Jonny. Bare ikke slå til meg. Sentret, takk. Skal du stjele, hva? Oi. Nei,
Ja, nu är det med fan i den bollen. Jo, nej! Bra på. Bara slakka om oss, så nej, nästa hat han. Okej, grejt. Där var det, där. Där alltså. Saw the direction of the pass. Ja, de kommer inte finna på IFA över bollen där. Nej. Ja, jag måste finna på IFA där bollen. Gör fuck det, du måste inte alla andra på laget. Rage-quitta. Åh, fan fin køddekamp, og så vinner vi faen meg. Det er ikke så fortjent engang. Not yours. Åja, oh, ok. Ja, det var frispark til også. Morten bare takler som AFK. Hvor han er så sitter du. Åh, ok. Gi meg barn, Mark. Oi, sorry. Hallo! Det var feil. Åh, no. Jonne, Jonne, Jonne. Jonne. Come on. Jeg spiller for 80%, så han skjønner ikke språket. Ok, nå skal vi få kikka Jonne fra laget. Nei, ja, faen. Du har i hvert fall trofé i fjerde livet. Det var greit.